som vill kan få lov att spille selv. Så jeg løb rett hjem og hentet min gitar. Kanskje også jeg kunne bli en star. Alle ventet spent da jeg satte meg ned. Jeg skjønte snart at det var suksess. Så en kjent agent som hørte meg sa: skriv under her, jeg kan hjelpe deg. Jeg en rock'n'roll marionett. Har du hørt om min kvartett? Har du sett et show som mitt? Har du kjøpt min nye superhit? Jeg en rock'n'roll marionett. Så bare gå og kjøp billett. Jeg vil synge hva som helst for deg, for alle eier meg. Jeg hadde nådd mitt mål, dyrket og berømt. Men det var ikke slik som jeg hadde drømt. Og jeg ville vekk fra det hysteri som jeg hadde skapt. Jeg ville være fri. Så jeg skrev et brev til min agent. Det et mareritt å være kjent. Og han ringte meg og sa: jeg forstår, men du ikke fri før om 4 år. Jeg rock'n'roll marionett. Har du hørt på min kvartett? Har du sett et show som mitt? Har du kjøpt min nye superhit? Jeg rock'n'roll marionett. Så bare gå og kjøp billett. Jeg vil synge hva som helst for deg, for alle eier meg. Superhit.